Kjære alle sammen, velkommen til Nobels fredssenter og åpning av utstillingen Blikk på Gandhi. Gandhi, når fikk han fredsprisen? Han fikk jo ikke fredsprisen. Det jo en av grunnene til at vi lager denne utstillingen. For hvis Nobelkomiteen skal kritiseres for noe, så det vel nettopp det. At denne lille, store mannen, som for ettertiden har blitt en inspirasjonskilde for så mange, et av våre fremste ikke-voldsikoner, aldri har blitt tildelt Nobels fredspris. Så, bare det jo god nok grunn til å lage en utstilling om han. Vi liker i grunn å tenke litt på det her på Nobels fredssenter. Dette en liten oppreisning for Gandhi. Martin Luther King, Dalai Lama, Nelson Mandela, Aung San Suu Kyi og to av siste års vinnere, Lama Bowie og Thabo Kalkarman, alle refererer til Mahatma Gandhi. Til hans ikke-voldslinje og etikk. Han et forbilde for fredsprisvinnere og mange andre med sin holdning til religion og religiøst mangfold og toleranse. Han et forblikk med henblikk på sin enorme selvdisciplin, og han et forblikk med tanke på neste kjærlighet. Denne utstillingen som vi nå i, den har vi altså kalt Blikk på Gandhi, og den består av to deler. Her vi i en fotoserie av verdens beste dokumentarfotograf, Henri Cartier-Bresson, og den har titelen I India, og en poetisk og dramatisk fotodokumentar om Gandhis siste timer, og om landet og folket som han ble landsfader for. Og så, jeg ser at noen av dere har sneket dere rundt på veien inn hit, så det altså et alfabet, og vi snakker om store bokstaver. Der våre besøkende kan sette seg inn i Gandhis liv, hans arbeid og det samfunnet han levde i. Hver bokstav knytter seg til viktige problemstillinger eller hendelser i Gandhis liv. Og bak noen av disse bokstavene så skjuler det seg morsomme interaktive installasjoner. Inspirert av Gandhis store saltmarsj, så inviterer vi dere til å delta i vår virtuelle saltmarsj. Jeg håper dere gjør det alle sammen etterpå. Lange skritt litt foran på tredemøllen. Dere kan se brevene han skrev både til Hitler og Nehru, og dere kan sitte i hjørnet der nede og filosofere i solnedgangen ved Juhu Beach, den samme stranden som Gandhi satt ved. Og la meg med det samme si takk til Telenor Group og Galleria 12 i Serbia for et utrolig godt og morsomt samarbeide om disse installasjonene. Så har vi laget en film som går der inne om Gandhi og fredsprisen, der vi belyser det faktum at han ikke fikk dem, og trekker frem en del teorier om hvorfor. Og alt dette kan dere se i utstillingen helt frem til den tas ned 17. februar. Men i kveld, og bare i kveld, så byr vi på musikk ved Sunanda, Sharma og Jai Shankar. Vi byr på Artist Talk med Andrea Holzer fra Magnum, som forteller om Cartier-Bressons arbeid i samtale med vår prosjektkoordinator Jessica Angstreich. Vi byr på Øyvind Tønneson, som vil snakke om hvorfor Gandhi ikke fikk fredsprisen. Og så viser vi altså storfilmen med Ben Kingsley om Gandhi som utekino klokken 21. Benytt anledningen. Og mange av de temaene som jeg nå har snakket om, de blir også tatt opp igjen i morgen gjennom omvisninger hele morgendagen, aktiviteter for barn og gratis for alle. Så vil jeg gjerne takke våre trofaste sponsorer, Hydro, Telenor, Orkla, ABB og vår samarbeidspartner Norges Fotballforbund. For uten dem, nei, da hadde det hverken blitt flotte utstillinger, så gode skoleprogrammer eller så morsomme eventer som det vi faktisk har på dette stedet. And to the Embassy of India, thank you so much for the wine and samosa for this opening event. Også en varm takk til alle dere som har arbeidet med utstillingen og denne åpningen. Altså, vi så heldige her på Nobels fredssenter. Så mange dyktige mennesker, så stor entusiasme og fantastisk energi. Takk, takk, takk. And thank you also to our collaborators from Magnum Photos and the Henri Cartier-Bresson Foundation and Cristina Carillo de Albornoz Fisak. Og nå, et lite ensemble av fremragende soloartister
Sunanda Sharma og Jai Shankar. Sunanda Sharma har hatt en fantastisk karriere både i India og internasjonalt. Hun får følge på scenen av sin ektemann Jai Shankar, som født og oppvokst i Norge med foreldre fra India. Og denne produksjonen levert av Telenors kulturprogram, Telenors kulturelle satsningsområde. De produserer ca. 80 konserter hvert år i alle de landene de representert, i tillegg til julekonserter i Norge. Og så deler de ut Telenors kulturpris hvert år. Men nå, Sunanda Sharma og Jai Shankar. Namaskar to Your Excellency and dear guests. Today we are gathered here to celebrate the memory of great universal Mahatma Gandhi. And it gives us immense pleasure to be a part of Eye on Gandhi. Today I'm going to start our recital with a bhajan, devotional song, who was very dear to Mahatma Gandhi, Bapuji. The lyrics are, Vaishnava jan to tene kahiye, jo peer parai jaane re. The gist of the meaning is that the person who knows the pains of others, who can share the pains of others, is a real religious man. So, Vaishnava jan to tene kahiye. Thank you. Yeah.
Vaishnava janata tene kahiye je Vaishnava janata tene kahiye je peer parai jaane re Vaishnava janata tene kahiye je peer parai jaane re Thank you.
så utrolig glad for at nestlederen i Nobelkomiteen, Kaci Kullmann-Five, har sagt ja til å åpne utstillingen. Hun har sittet i Nobelkomiteen i 9 år. Hun er også nestleder i styret her. Og så har hun, som alle vet, en omfattende politisk karriere. Hun var blant annet handelsminister fra 1989 til 90, og var leder av Høyre fra 1991 til 1994. Vær så god, Kaci Kullmann-Five. Your Excellency, dear friends and guests, heartily welcome to all of you. I'm sorry, Mr. Ambassador, I will continue in Norwegian. Dette en utstilling som vi i styret i Fredssenteret har gledet oss veldig til skulle åpnes. Det en svært viktig utstilling, synes vi, om mannen som for millioner av mennesker personifiserer ikke-vold som politisk virkemiddel. Måtte han fortsette å inspirere til bruk av denne aksjonsformen i en verden hvor det alt for ofte gripes til vold og våpen for å fremme sine synspunkter. Gandhi også den lille mannen som med en ufattelig styrke tok opp kampen mot urett, undertrykkelse og kolonivelde, og bidro sterkt, de fleste av oss vil si avgjørende, til at India fikk sin frihet. Hans livsverk viser hvilken makt som kan ligge i politiske ideer folk slutter opp om, selv der folket uten demokratisk makt. Også dette høyaktuelt politisk stoff. Ved åpningen av denne utstillingen så har jeg lyst til å dele med dere litt av bakgrunnsstoffet om Gandhi. Noen av oss har jo glemt det vi leste, i hvert fall mye av det vi leste i historien om. Jeg husker det, historien om Henry Ford, historien om og så videre. Gandhi var selvfølgelig en av de bøkene mange i min generasjon hadde i bokhyllen. Så jeg har stjålet litt i en artikkel av historiker Øyvind Tønneson på nettstedet nobelprize.org. Og Tønneson holder altså foredrag senere i kveld her. Gandhi ble født i Porbandar, hovedstaden i det som nå er staten Gujarat. Hans far var statsminister i området han ble født i, og hans mor var en dypt religiøs hindu. Hun og hele familien hørte til en gren av hinduismen hvor ikke-vold og toleranse mellom religiøse grupper ble ansett som svært viktig. Han fikk dermed med seg en blanding av politikk og religion som preget hans virke senere. I annen halvdel av 1880-tallet reiste han til London for å studere jus. Han kom som nyutdannet tilbake til India og begynte å arbeide som advokat. I 1893 reiste han til Natal i Sør-Afrika, hvor han arbeidet for et indisk handelsselskap. Og det var i Sør-Afrika han begynte virkelig å engasjere seg for bedre levekår for den indiske minoriteten i Sør-Afrika. Han motarbeidet den stadig mer rasistiske lovgivningen og utviklet samtidig i seg selv et sterkt religiøst og indisk engasjement. Det var også i Sør-Afrika han introduserte bruken av ikke-vold som metode i kampen for grunnleggende menneskerettigheter for den indiske minoriteten. Metoden kalles Satyagraha, Truth Force. Uten å forkaste rettssikkerheten som prinsipp, skulle indierne bryte de lovene som var undertrykkende og urimelige, og dem var det etter hvert ganske mange av. Hvert enkelt individ måtte akseptere straff for å ha brutt loven, men den enkelte skulle rolig, men besluttsomt, avvise legitimiteten i den aktuelle loven. Håpet og ideen var så at dette skulle få motstanderen, altså staten i dette tilfellet,
til å innse det urimelige i sin egen omgivning. Da Gandhi kom tilbake til India i 1915, så hadde nyheten om hva han hadde oppnådd i Sør-Afrika nådd hans eget hjemland. Og i løpet av få år så ble han en ledende figur i Indian National Congress. I mellomkrigsårene tok han initiativ til en rekke ikke-voldelige kampanjer mot britiske myndigheter. Og samtidig arbeidet han hardt for å forene indiske hinduer, muslimske og kristne, og arbeidet for de kasteløses sak. For Gandhi var ikke-vold et prinsippspørsmål. Hans fasthet på dette punktet avtvang respekt også fra hans motstandere, ja, så mye at de britiske dommerne som fengslet ham for noen av hans aksjoner, uttrykte stor beundring for hans fasthet og personlighet. Blant Gandhis beundrere finner vi et nettverk som heter Friends of India. Det ble etablert i Europa og USA på tidlig 30-tall. Og her ser vi veldig klart at det var to hovedstrømmer i støtten til Gandhi og hans tanker. Den ene er den religiøse som beundrer hans fromhet. Og den andre er de antimilitaristiske, ofte politisk radikale, som har sympati for hans ikke-voldslinje og støtter hans motstand mot imperialismen. Hvorfor så ikke fredsprisen? Det er det store spørsmålet som vi dessverre aldri kan få et helt sikkert svar på. Som medlem av den norske Nobelkomiteen i snart 10 år, så kan selvfølgelig heller ikke jeg svare på vegne av en komité som hadde sitt virke for mange, mange år siden. Men jeg kan si veldig klart at jeg mener dette antagelig er komiteens største unnlatelsessynd. Men det kan kanskje være nyttig å se den synden, ikke som en unnskyldning, men å se den i en sammenheng. Og der er det jo ofte historikerne kommer oss til hjelp da, med å beskrive litt av omgivelsene der vurderingene ble foretatt. Og jeg synes det er interessant å se at historikerne har kommet et godt stykke videre i sine analyser av unnlatelsessynden, etter at protokollene og fagutredningene som ble lagt frem for komiteen den gangen, nå er åpnet for innsyn. Her er det en 50-årsregel, og det er altså over 50 år siden dette skjedde. Og dette, ikke minst i kombinasjon med offentliggjøringen av den tidligere komitéleder Gunnar Jahns dagbok, har, tror jeg, gitt historikerne nå litt fastere grunn under føttene. Gandhi ble første gang foreslått til prisen i 37 av stortingsrepresentant Ole Kolbjørnsen. Han ble satt opp, som historikerne skriver, som en av 13 på komiteens shortlist. Jeg vet ikke om jeg definerer 13 som shortlist, vi gjør nok ikke det i dag, men i hvert fall en mellomlang liste. I dag har vi gått over 230 nominasjoner å ta stilling til. Komiteens rådgiver den gang, professor Jacob Worm-Müller, gir i sin utredning et blandet bilde av Gandhi og skriver blant annet at, citat, han er ofte en Kristus, men så plutselig en vanlig politiker, citat slutt. Han påpekte at mange i den internasjonale fredsbevegelsen var kritiske til Gandhi, og at de hevdet at han ikke var en konsekvent ikke-voldsforkjemper. Tønneson skriver at det virker lite trolig at komiteen seriøst vurderte å gi Gandhi prisen det året. Kolbjørnsen renominerte Gandhi både i 38 og 39. Men det tok hele 10 år før han igjen var på komiteens shortlist, og den gangen var den ganske kort, i 1947, sammen med 6 andre land. Da var han blant annet foreslått som arkitekten for den indiske nasjonen. Jens Arup Seip var nå komiteens rådgiver, og hans rapport var ganske positiv. Han kommenterte for øvrig også den pågående delingen av India med opprettelsen av Pakistan. K.
Komitémedlemmene var, slik jeg leser analysene, stilt over for noen vanskelige spørsmål i 47. Man hadde aldri tidligere gitt prisen til en kandidat for uavhengighetskamp. Det ville altså være en endring i måten å bruke prisen på. Videre skulle han velges som et rent ikkevoldssymbol. Så kunne man spørre hva slags effekt ville det gi hvis prisen ble gitt til den mest fremstående indiske lederen midt i en prosess mellom India og det nye Pakistan, som ikke utviklet seg fredfullt utover høsten 1947. Og et element til som ble drøftet i komiteen var et oppslag i The Times den 27. september 1947 med overskriften Mr. Gandhi om war with Pakistan. Medlemmer av komiteen mente reportasjen indikerte at Gandhi hadde oppgitt sin konsekvente avvisning av krig. Gandhi selv skal imidlertid umiddelbart ha bekreftet at avisens rapport i og for seg var korrekt, men ikke komplett. Har vi som politikere opplevd det før? Jeg bare spør. På møtet hadde han lagt til at han selv ikke hadde endret mening. Og det var jo ganske vesentlig. Komitélederen skriver i sin dagbok at han selv i møtet sa at det er riktig at Gandhi er den største personligheten blant kandidatene, og at en rekke gode ting kan sies om ham. Men vi skal også huske på at han ikke bare er en apostel for fred, han er først og fremst en patriot, sitat slutt. På tross av Gandhis korreksjon, som nok nådde frem selv uten Twitter, så var det altså skapt en tvil i komiteen, slik jeg leser det, og det endte med at kvekerne fikk prisen i 1947. Men vi vet fra Jans dagbok at to av medlemmene helst ønsket Gandhi. Og så da til prisen i 48. Der mottok komiteen 6 forslag på Gandhi. Det tragiske mordet på ham fant sted den 30. januar 1948, rett før nominasjonsfristen for prisen utløp. Ingen var noen gang blitt tildelt fredsprisen etter sin død. Og ifølge datidens vedtekter for Nobelstiftelsen, som altså gjelder for alle de prisutdelende komiteene, så kunne prisene under visse omstendigheter tildeles postmortem. Gandhi ble satt på komiteens shortlist som ett av 3 navn denne gangen. Rådgiver Serps utredning må, så langt jeg kan lese det, ses på som svært positiv. Men Gandhi tilhørte ikke en organisasjon. Han etterlot seg ingen eiendom, ikke noe testamente. Hvem skulle i så fall få pengene? Spørsmålet ble utredet, og en rekke forslag ble lagt frem. Så kontaktet Nobelinstituttets direktør de svenske prisutdelende komiteene for å høre deres syn på utdelinger post mortem som et prinsippspørsmål. Og svarene var negative. De syntes post mortem tildelinger bare skulle kunne finne sted hvis prisvinneren var død etter at komiteens beslutning om vinner var kunngjort. Og det er faktisk slik regelverket for prisen er i dag i følge vedtekten. 18. november 1948 besluttet den norske Nobelkomité å ikke dele ut noen pris det året. Fordi, sitat, det ikke finnes noen passende levende kandidat, sitat slutt. Med det historikerne i dag har kunnet vise oss, føler jeg meg ganske trygg på at Nobelkomiteen med denne formuleringen peker på Gandhi som den egentlige vinner av prisen. Men det var altså for sent.
Vi skal få anledning gjennom denne utstillingen til å fordype oss på mange måter i Gandhis liv og virke. Jeg håper dere som gjester og besøkende fremover vil finne det både interessant og givende. Og med dette har jeg gleden av å erklære utstillingen Blikk for Gandhi som åpnet og rette en hjertelig takk til vår strålende direktør Bente Eriksen, som har et team rundt seg som bare er så entusiastiske at vi går løftet herfra hver gang vi har vært på styremøte. Igjen, hjertelig velkommen, lykke til og ha en hyggelig kveld. Takk for meg.